Tjena det! Hello! Ja, fy faen. Jeg er så borte. Hei, folkens! Jeg er syk. Jeg forklarte litt på den ene Instagramen som jeg har, at jeg ikke er helt i form, så jeg har vært litt borte fra YouTube, som dere sikkert har merket, og jeg er skuffet over meg selv, fordi det er veldig lenge siden jeg har hatt en så lang periode uten at jeg har vært aktiv. Men greia er at jeg legger ut den her samme dag som jeg filmer den, og i dag er det søndag, og på onsdag så var jeg og Camilla på trening sammen, fordi greia er at jeg skal... Altså, jeg trener som faen for tiden, og jeg skal bare trene, for jeg skal liksom få den sniggeste kroppen i verden. Så vi trente jævlig hardt, og på torsdag så var jeg litt stiv i liksom lårene og rumpa og sånn da. Og det gikk, ja, men det gikk greit, altså vanlig stiv. Men på fredag... Oi! Jeg har aldri hatt en sånn smerte i kroppen før. Pluss at jeg våknet opp med en hovne mandler, som jeg fremdeles har, som dere kan se her. Her er det ikke så ille da. Men, og for akkurat ett år siden, så hadde jeg kyssesyken, og jeg har hørt at man kan få det på nytt, og jeg håper virkelig ikke det er det jeg har fått. For hvis det blir verre nå, som jeg har sagt i flere dager, så stikker jeg til legen, bla bla bla. Men jeg har ikke fått vondt i halsen enda, så jeg tror at jeg bare har influensa. Jeg håper at det bare er influensa. Håper ikke at det er noe annet. Jeg håper ikke det er streptokokker, eller... jeg håper ikke det. Men jeg venter litt med å dra til legen. Jeg gjør alltid det, for jeg hater å dra til legen. Ja, så jeg våkna opp på fredag med hovne mandler. Supervondt i hjertet. Dere vet, når man er skikkelig forkjølet, så blir man sånn tung i hjertet. Eller i brystkassa, liksom. Og jeg hadde så vondt i magen, vondt i hodet. Jeg hadde migrene, så når jeg liksom så rundt sånn her, så fikk jeg vondt fremme her. Og jeg klarte så vidt å gå, fordi jeg var så stiv. Og det er litt sånn morsomt sånn, haha, du er så stiv. Dritgøy. Men det her var såpass vondt at jeg holdt på å begynne å grine flere ganger. Jeg kunne hverken sette meg ned på do, eller reise meg opp fra do, uten å kunne måtte holde i vasken. Og liksom heise meg opp, eller heise meg ned, hvis du skjønner hva jeg mener. Og det var så ekstremt jævlig vondt. Det begynner å bli bedre, det har blitt bedre. Jeg klarer å gå. Det er fremdeles vondt å sette meg ned på do og reise meg opp igjen, men nå klarer jeg å reise meg opp igjen. Med kroppsvekten min, det kunne jeg ikke før. Og så er det en annen grunn til at jeg ikke har vært så mye på YouTube, og det er jo også fordi at jeg har mistet litt motivasjon. Som jeg har snakket mye med Camilla og Tina om det her, og jeg tror at det har noe å si med vinterdepresjoner, og man gidder ikke gjøre dritt, og det er mørkt hele tiden, og ja, dere skjønner greia. Men jeg håper at jeg snart kommer sterkt tilbake igjen. YouTube er jo is my passion, you know, så jeg kommer jo ikke til å slutte. Som dere også merker, så har jeg jo ikke hatt noe typ julekalender i år. Og greia var at egentlig så hadde jeg tenkt å overraske dere 1. desember med en vlogmas. Men så har vloggkameraet mitt streiket. Og jeg venter på en lønning nå, sånn at jeg får kjøpe meg et nytt et. Så beklager. Det er selvfølgelig, det er så typisk, men jeg er glad jeg egentlig ikke hadde det, fordi at jeg har ikke gjort så mye spesielt frem til nå uansett. Jeg var på The Stream i går, sammen med Bea og Tina, og Dose Bricks vant, og det var han jeg heia på, og det var han Bea heia på, og det var han, eller Tina heia litt sånn på begge da, eller hun var, eller jeg vet ikke om hun heia, jeg vet ikke faen det, og hun var litt sånn på begge. Mens jeg og Tina var sånn, Dose Bricks, og det var så gøy at han vant, jeg ble så glad for det. Nå er det 3 timer til jeg skal til Tina, jeg pluss en bunch med andre youtubere. Vi skal til Tina straks, klokka 4, for å ha et lite get-together, før vi stikker på Nobels fredspriskonsert. Tina og Bea er liksom sånn youtube-host, at de har fått i oppgave å samle en hel bunch med youtubere, som skal få være backstage, vi har vår egen plass å sitte på, liksom sånn eget sånn sted. Så det er veldig kult. Jeg gleder meg. Så det var vel egentlig, jeg vil bare lage en liten oppdatering på hva som skjer i hjemmet. Hva ellers er det som skjer? Jeg og Camilla skal snart begynne å se etter leilighet sammen. Bare jeg og henne. Det gleder jeg meg til. Men vi får jo ikke flyttet sammen før, eller vi får jo ikke flyttet ut herfra før i mai da, fordi at vi har skrevet på kontrakten om at vi skal bo her frem til mai. Jeg har blitt så glad i den leiligheten her, så det er sånn, ja. Jeg vil jo bo her, liksom. Jo, herregud, jeg må jo takke dere for 19.000. What the fuck? Altså, jeg skjønner ingenting. Jeg skjønner ingenting, bokstavlig talt. Jeg skjønner ingenting. Jeg forstår ikke. Hva har jeg gjort, liksom, for å fortjene...
Jeg har ikke vært aktiv på YouTube på en uke nesten. Men allikevel så bare... Og den første under dyna-videoen har nå rundet 70 000. What? Oi! Da, altså, jo, altså, jeg synes det er dritgøy. Jeg synes det er fette nice. Men fy faen skummelt det er. Nå skal jeg få lage meg litt pølse. I lumpe med sprøstekt løk, ketchup og sennep. Og så skal jeg se litt serie. Jeg og crushen mitt har begynt å se på en serie som heter Westworld. Oh my gosh! Det er en av de... Altså, vi har bare sett en episode, men fy faen for en... Altså, først så skjønte jeg ikke dritt. Så han måtte sitte og forklare liksom, ja, det er jo... Westworld er på en måte en sånn turistattraksjon, bla bla bla. Og så har du verden som vi lever i, der må på en måte de fikser på personer i den Westworld-greia. De lager folk. Altså, det, altså jeg bare... Det var så mindblowing, ikke sant? Og jeg bare... Ja, ok. Så jeg skjønte ikke så mye, men etter hvert skjønner jeg det. Og jeg bare, oh my god! Det er en av de mest fascinerende seriene jeg har sett på. Det er så kul konsept. Jeg gleder meg til å fortsette å se på det. Jeg vet ikke helt hva mer jeg skal si, jeg. Beklager for at jeg ser veldig attraktiv ut i dag. Men man gjør som regel det når man er syk. Jeg kommer straks tilbake med videoer. Jeg vil gjerne også at, hvis dere vil, at om dere kan skrive i kommentarfeltet om dere har noen videoønsker. Snart så kommer Jeg spør dere. Video nummer 3 under dyna kommer snart. Pluss at nå så har jeg fått studiolamper. Jeg håper og kanskje tror at jeg får... kamerastativ til jul. Jeg håper det. For da kommer de gamle sketsjene mine tilbake igjen. Det er de jeg gleder meg mest til å lage sånn der hvordan jenter er når de svinger seg på 5 minutter, eller hvordan de er når de... Dere skjønner hva jeg mener. Liksom, de gamle videoene mine, de kommer tilbake igjen. Jeg håper at motivasjonen min kommer. Fordi jeg er gira, men jeg har bare ikke lysten. Skjønner dere? Det er superfekka. Men jeg håper dere blir glad for at jeg tittet innom. Jeg synes dere fortjente det. Ikke glem å følge meg på Snapchat og på Instagram. Der oppdaterer jeg hele tiden. Uansett om jeg er syk eller døende eller hva jeg er. Som sagt, jeg håper dere ble glad for at jeg tittet innom. Hvis dere ble det, husk å gi videoen en tommel opp. Og så snakkes vi igjen. Ok, jeg vil ikke love noe. Onsdag eller torsdag. Ok? Jeg skal prøve så godt jeg kan. Onsdag eller torsdag. Jeg lover. Lover litt. Ja, jeg må se om jeg havner på sykehuset. Hva faen jeg gjør. Vi snakkes. Ha det.